Da kan jeg ønske velkommen til andre del av dette webinaret som enheten FIX arrangerer for Vestby kommune. I den første delen snakket vi om undersøkende metodikk, og vi fikk eksempler fra Bjørlien skole på hvordan elever har jobbet med nysgjerrigper-metoden. Vi skal bevege oss videre, og jeg sa innledningsvis at vi i dette webinaret skal både snakke om elevaktive arbeidsformer og dialogisk undervisning. Og så sa jeg at det er en sammenheng mellom disse, fordi at som eksempelet fra Bjørlien viste, når man åpner for en sånn forskningsmetodikk eller utforskningsmetodikk, så begynner elevene å snakke sammen, og man begynner å snakke med lærerne. Men dialogisk undervisning kan også være et eget inngang til undervisning. Det er ikke bare knyttet til elevaktive arbeidsformer eller utforskningsmetodikk. Den kan også være en egen tilnærming. Og vi skal nå den neste timen fordype oss litt i dette. Dere har sett en film på forhånd, dere har hørt en podcast på forhånd som belyser teorien og forskningen bak, og som gir eksempler på dette. Og vi skal prøve å være nok så konkrete den neste timen. Noe av bakgrunnen for dette med dialogisk undervisning, eller noe av miljøet som har utviklet det, finner vi blant annet på Universitetet i Oslo, som har vært, der er det mange forskere, vært involvert i et forskningsarbeid som heter DDIAC. Digital Dialogues Across Curriculum er det står for. Fordi dette prosjektet har de jobbet med på Universitetet i Oslo, sammen med Universitetet i Cambridge i England. De har knyttet seg til en del av forskerne som jeg også har nevnt flere tidligere, og de har vært med på å utvikle blant annet en digital plattform som kalles Samtavla. Jeg tror mange av dere kjenner den fra før. Og en del av det vi sier her nå i dag kommer til å være knyttet til Samtavla, for Samtavla er på en måte to ting i ett. Samtavla er en digital plattform, altså et digitalt program som man kan bruke på iPad eller PC eller på en digital skjerm eller hva som helst, og som man kan bruke i klassen med elevene for å få samtalen og dialogen til å vokse frem. På slutten av dette webinaret skal dere få møte en lærer som har gjort det mye, og hun skal fortelle hvordan hun bruker den digitale delen av Samtavla. Men Samtavla er også en samling av aktuell kunnskap og råd og metoder for lærere. Altså, de av dere som har levd en stund husker den gamle lærerveiledningen som ble laget til alle læreverk. Der var det både noe faglig bakgrunn og litt råd. Og hvis du går inn på samtavla.no, så finnes det også her en god del fagstoff som danner grunnlaget for Samtavla, og som bygger på den forskningen som de har jobbet med i prosjektet DDIAC. Hvis du går inn på Samtavla og klikker på spørsmålet eller nederst hvor det står «Vil du vite mer?», alle lærere er jo vitebegjærlige, så vi klikker selvfølgelig der, og da vil du komme inn på en del av Samtavla som heter dialogisk undervisning med digitale verktøy, og du vil selvfølgelig lese mer om det, og kan se at under her så ligger det tre veier inn. Og jeg skal vise dere noe av hva som ligger her, og jeg tror dere vil kjenne igjen noe av det ut fra det vi har snakket om tidligere. Vi har nemlig så vidt nevnt at i klasserom, i ethvert klasserom i hele verden, så finnes det noen samtaleregler. Det er noen regler for hvordan vi snakker sammen. Og veldig mange lærere starter i første klasse med å etablere en regel om at man kan ikke snakke i munnen på hverandre. Man må rekke opp hånda før man skal si noe, og elevene må vente på tur. Og det er læreren som skal styre ordet. Og det er gode grunner til at man gjør det i første klasse. Man må ha en viss sånn grunnregel, altså en slags ground rules, som dette heter på engelsk. Men hvis reglene for samtaler i klasserommet i enhver sammenheng bare er denne, at ingen elever kan snakke uten at de har fått lov av læreren, og det er læreren som fordeler ordet til enhver tid,
Og det kanskje til og med læreren som på en måte evaluerer og anerkjenner det elevene sier. Ved at for eksempel man sier jo dette var et fint svar, Fredrik, eller det er helt riktig, Celine, eller noe slikt. Hvis det er den eneste formen for dialog som foregår i klassen, så vil man etter hvert gjennom 13 års skolegang ha et lite dialogisk klasserom. Og her i samtalen så ligger det en anbefaling om at man bør utvikle samtaleregler sammen med elevene. Og blar du da videre inn, så ligger det her både noen tekster om hva samtaleregler er, altså at de kan være uuttalte eller nedskrevne. At det står, og det kommer også noen etter hvert begrunnelser for hvorfor man bør gjøre dette sammen med elevene, altså lage sånne samtaleregler som gjerne kan henges opp på veggen i klasserommet, og som man kanskje skal revurdere eller endre med visse mellomrom. Kanskje er det lurt å ha en type samtaleregler i første halvår av første klasse, men kanskje kan man til og med allerede til våren i første linje, når man kommer til andre, kan man kanskje utvide dem. Og har man kommet til sjette klasse, eksempelvis så herfra, så er det helt andre former for samtaleregler som man skal ha. Og hvis du klikker inn på disse jeg viser her, så vil du blant annet også finne helt konkrete råd, altså nærmest oppskrifter for lærerne, om hvordan du kan jobbe med dette i klassen. Jeg har hentet opp et eksempel, og som dere ser av nummereringen 3A, så ligger det her eksempel, eller råd 1 og 2 ligger før her. Og dette er en, her står også et forslag til hvordan du kan jobbe med dette i klassen. Gi elevene for eksempel denne lista. Dette er den første siden, det finnes flere forslag til hva som kan være nyttige regler når vi skal snakke sammen i hel klasse eller i grupper. Og kanskje vil du, hvis du er riktig sofistikert, vil du kanskje etablere litt ulike samtaleregler for gruppene og for helklassen. Kanskje vil du la gruppene etter hvert få lov til å justere sine egne samtaleregler. Kanskje er det noen som er felles, og så videre. Og så ligger det her, som dere ser på høyre side, forslag til at be elevene om å skrive ned og bli enige på en gruppe om de 6 vesentligste reglene. Og når du leser de som er til venstre, så ser du at noen av dem er mer seriøse enn andre. Og så vet du selvfølgelig som lærer at hvis du har en klasse som ikke er så veldig seriøs med skole, som sannsynligvis mest vil prøve å sabotere det hele, så er kanskje ikke dette du starter med. Men jeg vil tro at de aller fleste har klasser hvor flertallet av elevene ønsker å ha en bra skolesituasjon. Og da har jeg egen erfaring og vet at mange har gode erfaringer med å inkludere elevene i det å lage samtaleregler. Og som sagt, de kan gjerne være skrevne. Kanskje vil dere etter hvert lage flere. Men det er et element som man finner her på denne samtalen. Som jeg også nevnte så vidt tidligere for dere. Jeg sa at det var flere innganger. Og hvis man går inn på dialog i elevgrupper eller dialog i klasserom, vil man også finne der en del bakgrunn for noe av det som jeg har nevnt tidligere, nemlig hva slags samtaler er det vi skal utvikle i klasserommet. Det gjelder i flere også i personalet. Det gjelder kanskje også i ditt private liv, og som jeg nevnte tidligere, en engelske forskere har studert klasserom i en mannsalder. Neil Mercer er en sentral person i sånn måte. De har altså observert, tatt filmopptak, gjort notater og så videre. Hva er det som skjer i klasserom? Hvordan kommuniserer lærere med elever? Hvordan kommuniserer elevene seg imellom? Og de har litt skjematisk satt opp at det finnes grunnleggende 3 typer samtaler. Hvor den første altså er en slags kranglesamtale. Den klassiske debatten hvor du skal overbevise de andre om ditt synspunkt. Det er ikke sikkert at det er en samtale som gjør at klassen blir bedre. Og hadde vi her gått tilbake til eksempelet fra Bjørlien om forskerne, så var det åpenbart at de samtalen de hadde, det kunne ikke være sånne disputerende samtaler. Det kunne ikke være sånne kverulerende samtaler, fordi det var ingen som visste hva svaret var.
andre typen samtaler, kumulative samtaler, hvor man bygger på hverandre, hvor man behandler hverandre med respekt, hvor man gir hverandre støtte for det man hevder og det man har funnet ut, men hvor man kanskje ikke stiller de kritiske spørsmålene. Og det ville kanskje også fungert bare delvis i forskningseksempelet fra Bjørlien. For hvis en elev antok at jo, vi har hatt et eksempel hos oss hvor dette akebrettet var det som gikk lengst, eller disse elevene kom fortest ned bakken, og de andre sa, ja, men så fint, da har vi svaret. Da kan vi si at dette er svaret vårt. Det er hyggelig, det er støttende, men de kommer ikke ned i dypet, for det er de utforskende samtalene vi skal ha. Og jeg tror det var det Heidi og Karin fra Bjørlien opplevde. Jeg tror de opplevde dem uten at læreren egentlig trengte å angi samtaleregler, og at læreren egentlig ikke trengte å fortelle elevene hvordan skal de jobbe, men elevene skjønte at her skal de undersøke sammenhengen. Og da vi stille disse spørsmålene, og de sa det, Heidi og Karin, at særlig når man tok med seg dataene inn i klasserommet og begynte å se på dem, så kom det mye god refleksjon, mange gode samtaler, og særlig når elevenes hypoteser ikke stemte, eller dataene stemte ikke med hypotesene, som kanskje var enda mer presist å si. Og det er disse utforskende samtalene man skal få på plass. Og det som man også har sett erfaring med bruk av samtaler eller andre sånne digitale verktøy, så når man skal få opp samtalen, så kan man gjerne tegne opp et sånt litt idealt bilde om at vi skal få utforskende samtaler i klassen, i elevgrupper, mellom to og to elever, og i hele klassen med læreren. Og så vet dere, like godt som meg, at mange elever er veldig tilbakeholdende med å snakke i klassen. Det er ikke sikkert at man får umiddelbart alle elevene ut på de utforskende samtalene, og nettopp der kan dette digitale verktøyet som samtaler er, kan være et eksempel, en god hjelp til å få elevene til å måtte våge å stille sine spørsmål. Jeg tror eksempler fra Bjørlien, alle de tre forskningseksemplene de hadde, der var spørsmålet såpass interessant og aktuelt for elevene, det vi kaller driving question, eller drivende spørsmål, som gjorde at veldig mange av elevene, de gikk inn i utforskende samtaler, selv om de ikke visste at det var det det het, eller visste at det var det som var idealet. Nettopp fordi de var nysgjerrige, de var reelt nysgjerrige. Så det å ha etablert, eller ha en bevissthet om samtaleregler, hva er strukturene, hva er reglene, ground rules, som det heter på engelsk, og det sier kanskje noe om at det er grunnleggende strukturer, mer enn sånne konkrete regler. At man har bevissthet om det, og har en bevissthet om hva slags samtaler man ønsker å framelske, om det er i hel klasse, eller om det er i grupper eller i par. Det er to innganger som vi kan ha med oss, og som man også kan se i Didiak-prosjektet, og dermed gjennom samtavla kan se mange gode eksempler på. Og hvis du som lærer tenker at ja, men dette får jeg til, eller dette er bra, så er det veldig fint. Hvis dere er på en skole hvor dere observerer hverandre, så er det en fordel, for det er ofte lettere for en kollega å kunne gi tilbakemelding til deg på hva er det egentlig du gjør. Som mennesker så har vi ganske mange forestillinger om hva vi tror vi gjør, men hvis vi ser oss selv, så er det ikke alltid at vi gjør det. At vi gjør det vi tror vi gjør. Med dagens moderne teknologi så er det heller ikke så vanskelig for deg hvis du har lyst til å forske på deg selv og ta en liten film av deg selv i klasserommet. Kanskje skal du sette iPad eller en telefon eller hva som helst i et hjørne sånn at den tar opp deg, og du kan gjerne så si til elevene, du, nå skal jeg bare ta opp meg selv litt, for jeg har lyst til å etterpå for min egen del se hva slags spørsmål stiller jeg. Det vil si, dette handler ikke bare om spørsmålstyper, men det handler egentlig om dialogiske oppstartere, eller dialogiske markører, er det gjerne forskerne snakker om. For det jeg ønsker å minne dere om her, det er hvis du som lærer, eller når du som lærer skal utvikle dialogisk klasserom, hva slags ord bruker du? Hva slags setninger bruker du? Hvordan spør du elevene? Og her har du jo noen eksempler på sånne setningsstartere. Og hvis du bruker det som lærer, så kan du også regne med at elevene begynner å bruke det. Og når man stiller spørsmål om hva tror du, eller hvorfor er det slik og sånn? Eller man kan si, kan du utdype? Hva vet du mer om dette her?
Er du sikker? Hva er kildene? Eller man kanskje vil man spørre andre i klassen. Ja vel, har Ali sagt dette? Hva mener du, Sofie? Har du noen ytterligere kommentarer til dette? Og som også Karen sa, oppsummeringen var kanskje at elevene gjennom forskningseksempler fra Bjørlien har de fått en eller annen forståelse av at det finnes mange svar, det finnes mange innganger, og hvis det er tilfellet, hvis man begynner å anta det, så vil det også være interessant å høre på de andre. Og det betyr at hvis læreren har fått et svar fra Ali, og så skal læreren spørre Sofie om hun har noe mer å tilføye, så kan det etter hvert være at i et dialogisk klasserom så kan Sofie våge å gå inn i en utforskende samtale og si jo, det alle sier, det er interessant, men jeg har også hørt, eller jeg leste, eller jeg så en TV-program, eller hva det måtte være, som og kanskje utdyper dette noe mer. Og det er hit vi skal, og dette kan også være startere, og du kan også forske litt på deg selv i sånn måte. Når forskerne er ute og observerer klasserom, for det er det jo, og dette Didiak-prosjektet, de har også vært ute og gjort det som kalles intervensjoner, altså de har bedt lærere på noen skoler om å gjøre noen endringer, og de har vært ute og observert, de har tatt film i timesvis og gjort notater, og så koder de disse dataene. Og de har blant annet, dette er et eksempel på sånne markører i samtalen. Når man skal observere en samtale, så kan man jo se at her er det ulike kategorier av måter å invitere til dialog. Det ene er jo en slags invitasjon. Be folk om å forklare, spørre hva de tenker, spørre hva de vet. Det andre er en utdyping. Elaborering er gjerne derfor den har fått denne EL, at man skal spørre noen som bygger videre på. Ja vel, Ali, det sier du. Sofie, har du noe mer å tilføye? Vet du noe mer? Vet du noe annet? Eller resonering, be folk om å forklare hvorfor mener du det du mener. Og det kan jo være at, som mange matematikklærere av og til opplever, at elever har skjønt egentlig hele logikken, men ett sted går det kanskje feil i resonemanget, og så blir svaret helt galt. Og hvis man fikk tak i dette og fikk fullt resonemanget, så kan det godt være at elever selv skjønner, ja, jeg har egentlig skjønt det, men jeg bare bomma et sted. Og be elever om å resonere, om å forklare, om å begrunne. Eller problematisere. Er det noe sikkert sånn at, vet vi helt sikkert, er det noen andre meninger, data, informasjon, hva som helst? Eller koordinering, det å trekke sammen. Og som jo er det eksempelet fra Bjørlien igjen viste at når elevene reiste inn på skolen, om det så hadde jobbet med å forske på musklene sine, eller på papirfly, eller på aking, så har de egentlig gjort en form for syntetisering. De behandler dataene og ser, ja vel, hva er konklusjoner, hva er tolkningen, hva kan vi anta, hva tror vi ut fra dette? Kanskje kan dette være en bevisstgjøring eller en hjelp. Jeg tror ikke at du skal som lærer sitte og jobbe med sånne koder som forskere jobber med, men du kan vite at man kan beskrive dialog og dialogisk aktivitet i et klasserom på mange måter. Da har jeg jo et håp om at vi nå skal ha fått besøk av en forsker fra Didiak-prosjektet, nemlig Karianne Rødnes. Hun kommer, Karianne, veldig hyggelig å si at du kommer rett fra et annet samling, vet jeg. Så at du kan være med oss i dag, det er takket være koronaen, altså takket være at vi nå sitter digitalt. For da har du mulighet til å være med oss nå en liten stund i en ellers ganske hektisk forskerjobb. Ja, som du vet, kort presentert Didiak-prosjektet, og vi har sett litt på samtavla og hva som ligger der. Men det jeg har bedt deg om å gjøre er jo, og gi oss et eksempel på hvordan et dialogisk klasserom kan se ut, for det er jo det dere forskere blant annet gjør, reiser ut og observerer hvordan jobber lærere. Så jeg tror at vi nå skal få en veldig sånn presis beskrivelse av hvordan kan et dialogisk klasserom arte seg. Vær så god, Karianne. Takk for det. Takk for invitasjonen, Bjørn og Co, og takk for introduksjon til både samtavla og Didiak-prosjektet. Det som jeg skal si litt om nå, på en tilmålt tid av 10 minutter, som jeg skal prøve å holde meg til, er, som Bjørn sa, så har vi vært
ute og samarbeidet med lærere, så at det har vært lærere både i England i området rundt Cambridge og her i Norge. Og de lærerne har vi samarbeidet med over tid, og her kommer det et eksempel på en praksis fra en av disse lærerne. Dette er en lærer som vi har fulgt over tid, og som vi har ganske mye, vi har skrevet ganske mye om henne. Det er flere studier. Den timen som jeg skal snakke om i dag, har vi skrevet om i to forskjellige tekster. En artikkel som er publisert i et tidsskrift som er på engelsk, og et bokkapittel i en bok som er skrevet på dansk, sånn at hvis man lurer på grunnlaget for den turbogjennomgangen som kommer her, så er de tekstene tilgjengelige. Men altså, dette her er hvordan en lærer i en økt bruker dialogiske strategier, dialogisk pedagogikk kombinert med samtaler for å få elevene sine fram til en felles forståelse av begrepet makt. Dette er en 8. klasse, så de er, når vi er der, ganske nye på ungdomsskolen. Og de er en veldig sammensatt klasse. De har mange ulike språkbakgrunner. Det er veldig få som har norsk som sitt eneste språk. Det er rett og slett et veldig sånn språklig mangfoldig klasserom dette her. Og veldig, ikke bare mangfoldig, men også veldig ulike nivåer på hvordan de mestrer norsk, som jo er, ikke sant, skolespråket deres. Så er det også interessant med denne klassen, læreren ikke minst, at de har veldig begrenset bruk med å bruke, veldig begrenset erfaring med å bruke teknologi i klasserommet og i opplæringssammenheng. De har ikke, det er ikke noen egne PC-er eller iPader her. Her er det sånn, dette er jo noen år siden vi gjorde den datainnsamlingen, men da var det sånn at man måtte bestille PC-ene på god tid på forhånd, så det var ikke noen fleksibilitet, ikke sant? Nå har jeg plutselig lyst til å bruke samtaler, dette måtte planlegges. Man måtte ut og hente, bære PC-er, tralle med seg. Og dere kjenner sikkert noen av dere som husker hvordan de tilstandene der var, at noen både bytte om på noen knotter, og halvparten av PC-ene ikke var ladet og sånn. Sånn at poenget med å si det er at det å bruke noen teknologiske hjelpemidler var ikke noe som lå liksom i fingerspissene her. Og dette er sågar lærerens første time med å ta i bruk samtabla. Og så skal dere, er poenget at det går veldig fint. Det sklir veldig lett, og læreren, altså det var teknisk knirk, men som pedagogisk verktøy så gjorde det ikke noe at de hadde såpass begrenset erfaring som de hadde. 45 minutters økt var dette her, og altså hele økta sentrert rundt begrepet makt. Og så ser dere at det er en sånn liten figur på siden her, som er en liten oversikt over hvordan denne timen forløp. Og da ser dere med bare et øyekast at det var hyppige skifter mellom aktivitetsformer. En sånn helklasse intro først, og så litt grann tid til å individuelt arbeide med penn og papir og få liksom hodet på rett sted. Og så i gang med gruppearbeid, og så er resten av økta en veksling mellom gruppearbeid og helklasse. Når de kommer inn i gruppearbeidet, så har de på forhånd, hver for seg, sittet og tenkt litt og notert, hva legger du i ordet makt? Så det er det de skal diskutere i gruppene, og oppdraget er å legge noen bidrag på samtavla om det de blir liksom enige om, at dette mener vi ordet makt betyr. Og den oppgaven er interessant fordi den er en åpen oppgave. Dette nevnte Bjørn innledningsvis, ikke sant? At ved å stille åpne spørsmål så har flere mulighet til å bidra med sitt. Det er ikke ett fasitsvar. Og det er sågar et autentisk spørsmål, altså i den forstand at læreren
spørsmål kan være åpne, men de trenger ikke være autentiske allikevel. Men autentisiteten her ligger i at elevene veldig godt vet at læreren faktisk er interessert i å høre hva de oppfatter med dette begrepet. De vet at når læreren spør åpent, så er hun faktisk, og det signaliserer hun på veldig mange måter, faktisk interessert i å høre hva de har å si. Og så diskuterer de elevene som er i den gruppa som vi følger med kameraet vårt. De har liksom forskjellige innspill, men det, noe de holder på med veldig er dette her med at ja, i gamle dager, da hadde kristendommen mye makt, og kongen hadde mye makt og sånn. Og så bruker de mye tid på dette som de husker fra tidligere historie, altså tidligere samfunnsfagtimer. De har jobbet med de store revolusjonene og maktfordelingsprinsippet, og det er det som ligger under her når de driver og snakker om at makten skulle deles i tre. Og det bruker de ganske lang tid på, og de har et veldig langt og veldig artig resonemang rundt dette med makten som skal deles. Men så, mens de diskuterer sine innganger da, disse fire som sitter i gruppa, de har tenkt litt forskjellig, men, og de diskuterer alle innspillene i tur og orden, men så begynner de også å lese på samtaler da. Og da ser de bidragene som dere kanskje klarer å lese her. For eksempel så er det noen som har skrevet «Makt betyr når en eller flere personer bestemmer over mye og har masse kontroll». Ja, sier de selv, men er det ikke egentlig? Er det ikke det det er da? Er det ikke det makt er? Og så lager de et bidrag hvor de skriver «Makt handler om å bestemme og ha kontroll», altså det de har sett på samtavla som de er enige i. Og så legger de på sine egne perspektiver. Makten skulle deles i tre, for at alle skulle ha det bra, og før i tiden hadde konger mye makt. Så her ser vi et genuint flerstemmig produkt fra den gruppa, hvor de har integrert sine ulike ståsteder, eller sine ulike forståelser, og noe de har da tatt med seg fra samtavla. De har altså i denne gruppe, i dette gruppearbeidet, fått et utvidet dialogisk rom som går utover gruppa og inkluderer stemmer fra de andre gruppene i klasserommet. Så går de videre da, klassen til en helklassesekvens. Og det som læreren gjør, og som hun gjør sånn, som hun ofte gjør når hun bruker samtavla, er at hun bruker elevbidragene som utgangspunkt for helklassesekvensen. Da er det ikke sånn at hun da gir en redegjørelse for ja, nå ser jeg at dere har snakket om slik og sånn. Da løfter hun bidragene opp på tavla, så alle kan se alle bidragene. Og så bruker hun fokus og tid på hver gruppe, sånn at de får utdypet og forklart sitt bidrag. Da spør hun hele tiden. Hvilke tanker ligger bak her? Hva snakket dere om? Kan dere forklare det? Ja, hva tenkte dere da? Sånne type spørsmål som er veldig åpne og inviterende, men samtidig som gjør at elevene må gjøre det som dere så på en av Bjørns lysbilder her. De må elaborere, altså utdype, og de må resonere, altså si noe om hvordan de har tenkt. De må vise frem resonemangene sine. Sånn at det å faktisk utdype, det er en samtaleregel i denne klassen. Vi må gi begrunnelser for de påstandene vi har. Og den måten å snakke sammen på er etter hvert så internalisert, at når læreren sier sånn, så skjønner elevene at ja, dette synes hun er interessant, og nå ber hun oss om å si mer, så når hun sier så skjønner de at de må fortsette å utdype mer. Så er det også en sånn, som egentlig ikke er nedfelt som en samtaleregel fra starten av, men som utvikler seg som en sånn felles forståelse, og det er dette med felles ansvar for gruppas bidrag. De er blir alltid ansvarliggjort som gruppe når de skal presentere gruppas bidrag. Da sier selvfølgelig læreren
gruppe 3, Petter, kan, hva snakket dere om? Men hvis det går litt I stå for Petter da, så sier hun, dere andre, kom igjen, hjelp Petter. Dere var alle enige om dette bidraget. Alle må kunne forklare det. Så at ingen blir stående liksom med skjegg I postkassa og kommer litt I kort med å forklare hva de har snakket om. Dette et kollektivt ansvar. Så brukes også samtavla til det å sammenligne og kontrastere bidrag. Når det sånn at det en funksjonalitet I samtavla, at man kan sortere bidragene på tavla sånn visuelt, men hun gjør dette også uten å bruke den funksjonen, bare ved å løfte fram et bidrag og si dere, hvordan skiller det her seg fra de andre bidragene egentlig? Hva det som skiller disse ulike bidragene her? Og det akkurat dette, å sammenligne og bli oppmerksom på forskjeller I synspunkter, og det at fag kan ses på ulike måter, jo en del av det man ønsker å trene fram med kritisk tenkning. Også dette med alltid å gi begrunnelse for og søke forklaringer, også del av det å tenke kritisk. Mens her gjør man det da på sånn med enkle grep. Da. Kritisk tenkning kan enten være noe veldig stort og komplisert, eller så kan man ta små skritt og øve elevene liksom I håndverket, det å stille spørsmål, det å være beredt på å begrunne, og så videre. Og samtavla, hva skal vi si med å bruke et sånt fagbegrep, fasiliterer eller hjelper fram denne typen sammenligning og kontrastering. Og så har den også den styrken at den jo holder fast, sånne digitale verktøy kan holde fast I ytringene, sånn at man får fokus på dem og kan borre I dem. Hvis man snakker muntlig, så forsvinner jo ytringene, og selv om man som lærer tenker at ja, det må jeg huske å komme tilbake til, så ikke det alltid så lett når mange har kommet med sine innspill, men her ligger jo ytringen, og man kan få hjelp, det blir en slags krykke, man hjelper en å holde styr på noen hovedpoenger, og man kan også komme tilbake til den senere, neste gang man diskuterer I dette tilfellet begrepet makt, da, så kunne man løfte fram igjen denne tavla og sett litt på både ytringene og sammenligne, brukt de sammenligningsmulighetene. I siste del av timen så har de en helklasse samtale til, hvor har gruppene vært ute og diskutert I flere andre runder. Siste runden før den siste helklassesamtalen, så har de diskutert hvem som har mest makt I klasserommet. Og da klarer, det vi har sett til nå jo at elevene har jobbet veldig sånn hverdagsorientert mot dette med, for å sette ord på dette med makt. Ikke sant? De har holdt på med hva det du forbinder med makt. Og så har vi sett at en av gruppene brakte inn noe tidligere faglig kunnskap. Dette med at kongen hadde med makt før, og maktfordelingsprinsippet og sånn, som hvor man har hentet inn, I tillegg til hverdagskunnskapen sin, så har man hentet inn noe fagkunnskap. Så nå vi I retning av en faglig forståelse. Og så har de da fått denne oppgaven her med å diskutere hvem som har makt I klasserommet, og da har de diskutert litt ulikt der også. Men det som læreren gjør her at hun har en mye mer styrt samtale. Noe av det dialogisk dilemma jo å balansere det at elevene skal få utforske, og det at man gjerne har gjerne noe man vil at de skal sitte igjen med etter timen også. Og det som hun gjør her at hun har en styrt samtale hvor hun leder dem skritt for skritt gjennom dette med å hvem som har makt, og da har de diskutert at det ikke det, nødvendigvis det å ha mye som gir deg makt. Du ikke allmektig allikevel, det alltid hensyn du må ta. Så det ligger bak her når de går inn I dette resonemanget. For da har de fleste elevene sagt noe om at det jo læreren, når det kommer til stykket som har mest makt I klasserommet, og så sier læreren ja. Da stemmer det, det jo jeg som skal styre den timen. Men
men det ikke noen flere enn læreren som bestemmer det? Og så kommer det ulike innspill. Ja, rektor da. Ja, ja, og rektor det han som bestemmer alt på skolen da? Nei, kanskje over der så det politikerne, og så kommer de seg fram til at til slutt da, at egentlig så jo, har jo vi mulighet til å påvirke hvem som bestemmer, også gjennom de demokratiske kanalene. Gjennom, ja, vi skjønner at det ligger et resonemang bak her, med at vi del av folket, politikerne kommer fra folket og stemmes fram av folket. Men her har vi også klart å dra en sløyfe fra en helt utforskende samtale og fram til det som hun, det var to mål for denne timen. Det ene var at de skulle ha en felles forståelse i utgangspunkt for å forstå begrepet makt og å begynne å forstå det at de selv har en mulighet til å utøve makt. Oppsummert så noe av det som utgjør den sånn dialogiske, det fine dialogiske i den klassen her, en sånn tydelig samspill mellom dialogisk pedagogikk og samtaler. Det viktig, denne første sliden jeg viste dere, så var det den oversikten over aktiviteter, vekslingen mellom gruppe og helklasse. Dette med hyppige skifter viktig. Vi vet fra forskning at det vanskelig å få ideer til å reise mellom aktiviteter, så det at man skifter litt ofte, sånn at ikke man holder på for lenge, men har liksom fortsatt har momentum i en sak når man bringer det videre fra gruppe til plenum, viktig. Og så hjelper samtavla til med det å la ideene reise mellom grupper, sånn som vi så, de hentet ideer fra samtavla inn i sin diskusjon, og også mellom, fra gruppene og til helklassen, som vi så at læreren løftet opp bidragene som grunnlag for diskusjon i helklassen. Så har samtavla også den fordelen at den gir læreren innsyn i hva som diskuteres i gruppa, og den hjelper elevene til å fokusere i gruppesamtalen, fordi de vet at de skal enes om et produkt, og de vet jo at de blir gjort ansvarlig for dette bidraget etterpå. Så legger også dette undervisningsopplegget godt til rette for ulike måter å uttrykke seg på. Man starter med å ta noen notater for seg, sånn at man litt forberedt før man skal snakke i gruppa. Så det både snakking i grupper og helklasse, og det mikroblogging som et måte å uttrykke seg på, som har en form som interessant i det å for eksempel kunne presentere uferdige tanker, fordi mikrobloggingsformatet så kort, så tillater det og nesten oppfordrer det til litt sånn ufullstendige formuleringer som man kan jobbe videre med. Og så det disse åpne spørsmålene som gir mulighet for mange ulike svar og det å trekke inn ulike kunnskapskilder. Samtalereglene med å støtte opp rundt det at alle skal bidra, og det at ytringer skal utdypes. Og sist men ikke minst så har denne læreren, synes jeg, hvis man kan være litt normativ og si, en forbilledlig praksis på det å anerkjenne og synliggjøre og interessere seg for og gå ordentlig inn i elevenes bidrag. Sånn som vi har sett det her, så det de som danner utgangspunktet for helklassesamtalen, og det gis tid til dem, og de borres i dem, og de anerkjennes som interessante og viktige. Det var siste ord fra meg. Ja, tusen takk for innlegget ditt, Karianne. Vi har fått ett spørsmål. Ja. Det er stor variasjon i arbeidstempo. Stiller spørsmålet, hvordan tar man hensyn til dette ved hyppige skifter, slik at ikke en del faller av? Det tenker jeg, det jo alltid et kunststykke, og det jo om mulig enda mer komplisert når folk jobber digitalt. Det må jeg bare si. Vi holder på med sånn utstrakt undervisning på Zoom, sånn som dere inne i nå, og det å skjønne når man skal avslutte grupper der, det vanskelig det.
Men mens i klasserommet så har man jo litt mer mulighet til å følge med og støtte, og det er jo et av de grepene som denne læreren også gjør, som ikke vi fikk vist fram her, men hun er veldig til stede i klasserommet og vet jo godt hvor hun skal støtte og dytte litt, og hvor hun vet at der går det ganske greit, og så hvor det begynner å spore av litt, sånn at hun er til stede og støtter der det trengs på en imponerende måte, må jeg si. Og det er riktig at man trenger litt sånn ulik tid, og det er jo kanskje blant annet derfor det er fint at man har denne åpne formen, da, at man er tydelig på som lærer at man blir ikke helt ferdig, ikke sant? Kanskje dere bare har begynt å tenke, men la oss høre hva dere har tenkt så langt. Hvor langt kom dere, og hva tenkte dere på, og hva snakket dere om? Som er veldig åpne innganger. Men det er klart at avveiingen og antall skifter i denne økta ble til underveis. Hun lagde noen oppgaver underveis, kun på grunnlag av det som ble diskutert i plenum, og det at hun så at ulike bidrag for eksempel skilte seg, det dannet grunnlag for en ny oppgave, som hun jo ikke ville lagt inn. Det ville ikke blitt så mange skifter hvis ikke hun hadde sett at det var lurt, da. Ja, et ganske rundt svar på det spørsmålet. Tusen takk. Men jeg tror også jeg kan knytte en kommentar til dette, i forbindelse med det du sier, Karianne, spørsmålet om skifter. Fordi, og dette med elevers arbeidstempo, fordi den situasjonen du skildrer, Karianne, er jo en ganske muntlig situasjon, og mye av det elevene gjør er å snakke sammen i en gruppe og produsere noe. De skal ikke produsere så veldig mye. Hvis man derimot har en klassisk matematikktime eller en norsktime eller en engelsktime hvor elevene skal svare på et sett på oppgaver eller lese en ganske lang tekst og så svare på noe, da vil vel forskjellen, og når de jobber da individuelt, vil forskjellen mellom den bli på en måte mye større enn det man opplevde den timen her, hvor på et eller annet vis elevene trekker hverandre med i gruppa. Mm. Er ikke det, eller kan man tenke på den måten? Ja, det tenker jeg. Og det tenker jeg er ganske viktig. Og det er jo ikke sånn at noen orker å holde på med dialogisk undervisning absolutt hele tiden, for det er utrolig krevende for læreren. For man må jo være så utrolig tunet inn på det elevene sier, og alle de liksom ulike måtene de uttrykker noe på, og det der å liksom få det inn i noen større resonemanger og ja, verdsette alle samtidig som man prøver å gi en litt sånn styring på det. Så det tror jeg er veldig riktig at man har ulike man ville aldri hatt like mange skifter i andre sammenhenger, da. Men det som er viktig også er at disse her har vendt seg til, de har liksom skjønt det, og det sier de eksplisitt elevene også, at de, det der å tenke sammen og det å bruke samtavla til å liksom få se hva andre tenker, de skjønner liksom det, at de er på ulike steder i tenkeprosessen, og at nå er vi underveis dere, og om man ikke har kommet like langt, så er det sånn det er når vi tenker, når vi jobber på denne måten. Takk. Vi har et spørsmål til. Du minnet oss dette med skifter, og jeg ser jo det at et sånt webinar hvor folk sitter stille og ser på skjermen i halvannen time, det er sånn ikke en gang skifte, men vi prøver ikke å få til et skifte, vi vet vi har med ulike personer, så vi skal om et øyeblikk introdusere Kjerstin Kvåvik, men det kommer et spørsmål til i chatten som jeg har lyst til, eller en kommentar kanskje der til alle. Fordi jeg synes det er et godt spørsmål, her er det en som sier, her blir mange, jeg antar at hun mener i den timen da, her blir mange innspill kastet ut, er ikke et poeng å enes om en definisjon eller en forståelse av maktbegrepet, eller blir mye hengende i lufta. Jeg tror dette er det som forskere kaller et epistemologisk spørsmål, altså hva slags kunnskap er det vi skal etablere? Skal vi etablere en fast kunnskap, og ikke minst i opplæringsløpet, når skal vi etablere en sånn enhetlig kunnskap? Og er en dialogisk klasserom på en inngang eller en start til at man etter hvert nærmer seg en enhetlighet? Er det en måte å tenke dette på? Ja, det er jo stor uenighet rundt akkurat dette her i det
i det dialogiske feltet også, men sånn som vi og mange da, tenker om læring, så det jo denne balansen mellom utforsking og det å finne en strammere faglig retning. Og det helt riktig at dette en mobiliseringsøkt. Her det altså å få opp de ulike forståelsene, få nyansert hverdagsforståelsen, som første skritt i det å nærme seg et fagbegrep. De er ikke der. De ikke nå sånn at de kan skrive svar på en prøve, hva makt i samfunnsfagssammenheng. Nå har de mobilisert og fått opp interessen for begrepet, sett nyansene, og så dette et begrep som de fortsetter å jobbe med i ulike og smalere faglige rammer. Da. Ja. Fordi elevene kunne selvfølgelig ha fått en lekse i en lærebok og lese en side hvor det stod definert hva makt og det skulle de gjengi på en prøve. Det hadde selvfølgelig vært en mulighet, men jeg oppfatter at dialogiske tilnærmingen henger også litt sammen med det utforskende, det at man nettopp skal på en måte gradvis gå inn i dette. Jeg skal si tusen takk til deg, Karianne, for at du var med. Om du har mulighet til å være med oss og lytte videre, det vet jeg ikke, men vi skal introdusere en ny bidragsyter som også kommer rett fra undervisning, og som kan være med oss takket være den digitale verden, og det Kjerstin Søreide Kvåvik, som jobber som lærer på Hovedgården skole, det en ungdomsskole i Asker kommune. Karianne hadde et eksempel fra en klasse som ikke var veldig teknologitett, så vidt jeg vet, jobber du i en Google-kommune hvor alle elevene i klassen din har hver sin maskin. Men jeg har bedt deg om å si noe om hvordan du bruker samtavla, for du har brukt den mye i undervisningen. Vær så god, Kjerstin. Takk for det. Da har jeg altså laget en presentasjon her som heter Samtaleregler og samtavla, der jeg har med noen eksempler fra klasserommet. Og jeg har skrevet det sånn fordi at samtalereglene opplever jeg og vi som lærer på Hovedgården som viktig, uavhengig av den digitale støtten som samtavla tilbyr. Så jeg vil begynne rett og slett litt med det. Vi har jobbet med en ressurs fra digitaledialoger.no, som da Didiak som står bak samtavla, som har lagt ut ulike ressurser for å lage samtaleregler i klasserommet. Så vi har brukt de ressursene som grunnlag for at elevene sammen da ble enige om hvilke samtaleregler som var viktigst. Det finnes jo en masse regler og forslag til hvordan en kan prioritere disse reglene. Men de kom fram til disse som jeg har da i en liten plakat i gult her til høyre. Så det en plakat som henger oppe i klasserommet, som elevene har skrevet under på. Også som vi da har laminert og hengt opp i klasserommet, som da danner grunnlaget for hvordan vi ønsker at vi skal snakke sammen i klasserommet. Og det brukes i forbindelse med både helklasseundervisning og når de sitter med læringspartner og når de sitter og jobber på grupper. Så det minner vi dem på hver gang de skal diskutere noe faglig, diskutere påstander. Hver gang de skal snakke sammen i klasserommet, så minner vi dem på de reglene som de har blitt enige om. Og det vi opplever er at det er superviktig at elevene har et eierskap til disse samtalereglene. At de selv har vært med på å prioritere dem. Og at det her er noe som de kjenner igjen, som er viktig for de selv da. For at det skal være noe som er relevant å bruke i klasserommet. Og så tenker vi jo også at samtalereglene skal bidra til å gjøre klasserommet trygt for samtaler av ulik art. Og det er jo ikke gitt at et hvert klasserom har en sånn grunnleggende trygghet, slik at alle føler at her har jeg noe å bidra med, her kan jeg lett ta ordet, eller i det hele tatt delta, da, om det er i grupper eller om det er i full klasse.
Så vi har jobbet mye med at samtalereglene skal være et verktøy for at det skal være trygt for alle å bidra i klasserommet. Og det skal jeg komme kanskje pitt litt tilbake til når det gjelder trygghet, både trygghet og eierskap, når jeg snakker om de eksemplene fra klasserommet da, ved bruk av samtale. Vi har også brukt samtalekort på grupper, og det har jeg to bilder av. Det er, på ene siden er det på norsk, og på andre siden på engelsk. Det er ikke kort som vi bruker hver eneste gang vi sitter og snakker sammen i grupper, men vi bruker det litt jevnlig for at elever skal få en liten starthjelp til å kunne uttrykke seg. Og så er det jo også veldig fint at dette her er noe som alle får da utdelt, og de får beskjed om i dag bruker vi dette, eller du skal se på dette kortet da. Når dere skal diskutere disse påstandene, så blir det noe som alle gjør, og som vi håper da også kan bygge et trygt miljø for diskusjoner og refleksjoner. Noe av det som kanskje er viktigst, eller det blir jo på en måte en veldig viktig komponent i det å skape et trygt klasserom for deltakelse, er lærer som modellerer dette. Som modellerer samtalereglene, modellerer disse setningsstartene som vi finner på disse kortene, og modellerer og påminner og begrunner hvorfor vi skal i det hele tatt snakke sammen. Hva får vi ut av det? Hvorfor er vi nødt til å begrunne det vi sier? Hvorfor er det interessant å stille kritiske spørsmål? Hvordan gjør vi det på en god måte? Så at de samtalene en har med elever, enkeltelever i klasserommet, det er fint når det bærer preg av en form for samtale som vi ønsker at de også skal ha når de sitter på grupper og snakker sammen. Men det kommer jeg litt grann tilbake til, men det her med å be om begrunnelse, be om å utdype, det er jo et veldig viktig komplement til det som vi ofte gjør som lærere i klasserommet. Vi står og har en samtale i hele klasse, og vi ønsker at de fleste skal være med og være pålogget. Og så blir det vi ofte kaller for en sånn tiradisk samtale som jeg skal komme tilbake til hvert øyeblikk. Før jeg bare går inn på samtaler og eksemplene, det er mange, mange forskere som har en lignende uttalelse når det gjelder teknologi, men jeg tok noen litt sånn, det er ikke de aller nyeste, men det viser igjen hvor viktig det har vært lenge, og det har fortsatt stor verdi da. Ingen teknologi i seg selv øker læringsutbytte hos elevene, fordi det avhenger av hvordan teknologien brukes. Og som jeg sa i stad, den litteradiske strukturen, eller IRF-strukturen i en samtale som man ofte observerer i klasseromssamtalen mellom lærer og elev, så er det ganske vanlig at man følger en struktur med der læreren stiller et spørsmål, eleven svarer, læreren gir en form for tilbakemelding eller en form for evaluering da. Neil Mercer har skrevet om denne, blant annet, og han sier at det her er ikke noe gæren struktur, det er ikke noe feil direkte med strukturen. Men han påpeker at det her, når han snakker og skriver om dialogisk undervisning, så er det jo fordi at en ser at hvis en utelukkende gjør denne type aktivitet eller samtalehandling, så kan jo Så får man gjerne ikke tak i det som kan komme fram i en dialogisk undervisning. Så at det kan bli alt til sin tid, er noe som Mercer sier. Mikroblogging og klasseromsdialog. Det her var jo Karianne inne på i stad. Selv så opplever jeg veldig at det her øker deltakelse. Det som kanskje er viktig å ta med fra forrige slide, er jo det at
ved samtaler, bruk av samtaler der elevene skriver inn bidrag selv, så hopper du på en måte over den seansen der læreren stiller spørsmål, elevene skal rekke opp hånda. At de på en måte, terskelen for å delta lavere gjennom at de kan bidra på via sin digitale enhet. Og at de har da tilgang til andres tanker samtidig, som gjør at de, om de ikke ønsker å legge inn et bidrag selv, så kan de da bygge videre på andres bidrag. Og det er også litt sånn interessant, for i begynnelsen da vi da jeg minnet elevene på den funksjonen i samtavla, så var det jo veldig interessant, for det var en klasse som sa det, at, nei, eller noen elever i en klasse sa at jeg har ikke så veldig lyst til å bygge, altså, redigere andres bidrag, for det er jo deres. Og jeg har jo mitt. Og da ble det jo en veldig fin dialog rundt hva er det vi faktisk gjør når vi bruker samtavla, det at det er en kollektiv læringsprosess. Og at vi skal gjøre noe sammen, at vi skal bygge på hverandres idéer. Det er hele poenget. At den skal rett og slett hjelpe hverandre, tenke høyt og få speile sine egne tanker opp mot andres ideer. Da. Så igjen kan vi da knytte dette til det med trygghet. Hvor trygge er elevene på hverandre i den prosessen med å bygge videre på andres bidrag i samtaler. Men den ene klassen vi hadde dette oppe som tema, så ble det en veldig fruktbar dialog. Og jeg tenker at sånn i ettertid så har jeg sett at de har lettere for å koble seg på andres bidrag. Og så er det jo, vi snakker om stillasbygging som en synergi. Nå har jeg vist til noen kilder som jeg har brukt altså, i min egen masteroppgave der jeg skrev om samtavla. Og med det så mener jeg at vi har et objekt som elevene kan rette fokuset mot og kunne diskutere. Altså, vi diskuterer bidragene på tavla. At det gir et felles fokus som gjør det også enklere å følge med på de resonemangene som skjer muntlig når da elevene får bli oppfordret til å begrunne av meg da, eller de blir oppfordret til å fortelle mer, eller blir oppfordret til å vise noen kontraster. Sånn at det gir et godt grunnlag for et felles fokus, men så er det på en måte, det blir jo viktig de dialogiske vendingene som læreren gjør da, at den bruker det ikke som en parkeringsplass for bidrag, der alle skal bare rette inn med alle tankene sine, og så er vi ferdig der, men at vi faktisk bruker det, at det er et verktøy, at man skal, at det blir en interaksjon mellom det som skjer muntlig, og det som er dannet via tekst. Og så er det jo sånn at det er mange muligheter for organisering, med ulike emnetegger, man kan filtrere, elevene kan redigere det selv, som også gjør at det er en sånn viktig del av samtavla, tenker jeg, da, for at den skal kunne så helt synlig, åpenbart, også kunne ombestemme seg i de bidragene på tavla. For vi snakker en del om både det at det er lov til å være kritisk til andres ideer, men ikke personen, men også at det går an å ombestemme seg hvis en diskuterer en sak, at ikke det skal være veldig farlig. Da. Alt dette her bunner jo faktisk i hvor trygge elevene er på hverandre og med lærere i klasserommet. Og derfor tenker jeg at de samtalereglene er uansett veldig, veldig viktige for at elevene skal forstå hvorfor er det vi snakker sammen. Vi har noen regler, vi følger disse. Dette har vi skapt i fellesskap. Lagring og underveisvurdering, det er jo en veldig fin måte å se hvordan det ligger an, enten i starten, underveis eller mot slutten når man jobber med et tema. Og det sier jo også noe om en forforståelse, for eksempel, når det gjelder begrepet som
ble snakket om her tidligere med maktbegrepet, så kan den jo også bore litt I disse tankene og disse ideene for å også kunne rydde unna misforståelser, og en ser ja, for en oversikt over hva elevene da sitter med. Så det jo litt sånn at I starten så tenkte jeg selv I hvert fall at når jeg fikk inn veldig mange bidrag fordi at elevene bidro enkeltvis. Først så bidro de I gruppevis, for jeg synes, de syntes at det var litt sånn tryggere, og tenkte at det her var en god start. Så de skrev inn gruppenummer, og så dukket det opp på skjermen. Etter hvert så ble det da elevene, så at elevene deltok enkeltvis, og da fikk jo jeg mange, mange, mange bidrag opp I feeden. Og da først så tenkte jeg sånn, åh, men det her kommer jo til å ta litt tid, for jeg skal jo lese gjennom, og jeg vil jo anerkjenne elevene. Og så ble jeg litt stresset for at elevene da måtte vente på det. Og det jo mange måter å gjøre det på, men jeg tenkte bare at jeg vil si at det jo også noe med å huske eller minne seg selv på, tror jeg da, at elevene gir jo oss mer tid enn vi kanskje tror, spesielt når det handler da om at vi skal se de, altså se bidragene deres. Ja, og så varierer alltid hva slags, altså hvilket bidrag jeg tar ut for at det her altså hadde det vært sånn at man da velger ut noen av de samme hele tiden så får du det samme problemet på en måte som med at det gjerne de samme som deltar med å rekke opp hånden I timen da. Så der ja, litt forskjellig det altså forskjellige bidrag fra gang til gang som trekkes frem da, og forskjellige måter å gjøre det på, enten at de deltar via gruppe eller at de deltar enkeltvis, og så at de kan dele skjermene sine hvis de har organisert egne tavler. Jeg skal bare vise noen. Dette en litt sånn gammel en. Dette et, en tavle fra 8. trinn. Vi skulle begynne på et sånt prosjekt om vann, og så skulle vi da høre med elevene hva de syns som ja, vurderingskriterier. Hva det som viktig å ha med I vurderingskriteriene. Og da fikk vi også snakke om hvorfor, for eksempel. Det et poeng at presentasjonen skal ha masse bilder. At elevene fikk utdypet og begrunnet sine tanker. Så da ble det jo en samtale om vurdering og hvorfor de ulike delene, hvorfor de mente at de ulike delene hørte til eller hørte med i de vurderingskriteriene da, som ble utarbeidet og som de da kjente igjen. Da det skulle benyttes ved innlevering av prosjekt. Så har vi også, dette var også fra 8. trinn. I samfunnsfag, hva tror dere kommer til å skje nå fremover etter møtet mellom Kim og Trump I Singapore? Og her har de nok snakket litt sammen på grupper, og så har de, tror jeg nok de har deltatt med navn, men at de var på grupper, det derfor jeg har sleddet det. Og da fikk vi jo sett litt, og prøvde, så, sammen med elevene, så prøvde vi da, altså, vi organiserte sammen disse plasseringene av disse bidragene. Og at de fikk da igjen utdypet, de kom med en sånn en hypotese, som også en sånn fin måte å prøve å ja, tenke litt kritisk, prøve å bygge på kunnskap, tidligere kunnskap om landet, om personene. Så det også en måte, det her ganske lenge siden, men nå skal jeg vise noe som ganske, ganske nå nylig. Det her gjorde jeg hjemmefra, så det vil si de hadde digital undervisning. Og det var en klasse som da hadde da på dette tidspunktet jobbet en del med temaet samfunn og samfunnskritikk.
Og så hadde vi da startet på reklamer og kampanjer som sammensatte tekster. Og spørsmålet var egentlig hvordan de mente at dette kunne kobles til temaet samfunn og samfunnskritikk. Og her var det flere, ganske mange etter hvert, som bygger på hverandres bidrag. Og det som også var fint, det at vi fikk strukturert med bakgrunn, så lagde vi noen, ja, med sånne tre søyler da, så lagde vi, prøvde å lage en sånn inndeling sammen. Og det som også skjedde var det at når jeg har hatt digital undervisning, så har alle elevene svart skjerm, ikke sant? Det er det som er vanligst for tiden. Og det blir litt, det er jo litt unaturlig og vanskelig å be noen på en måte ta ordet da. Og det har de også selv sagt at jeg synes det er vanskelig og kleint. Men da vi brukte dette, så fikk de vist at de kan delta via, altså hjemmefra, og de deltok muntlig med å begrunne og utdype det som de hadde. Og så fikk vi gikk inn på kritisk tenkning da, med den som er highlightet der, med man finner reklame og kampanje overalt i samfunnet, og det er lett å gjøre det reklamen sier uten å være veldig kritisk. Og da fikk vi flere forslag, eller flere eksempler på det. Så det her er bare et av flere, men det funker veldig bra å gjøre det under digital undervisning. Vi har gjort det både ved at enkeltelever har svart, og at elever har først vært i breakout rooms, vi har brukt Google Meet, og så har de svart, gitt et felles svar derfra, som vi da har diskutert felles etterpå, der vi har vært fulltallige i Meet. Ja, det er jo også det er mange, det er jo den der avgjøring, altså hva skal man si, balansegangen mellom å få vist bidrag, anerkjenne bidrag, gjerne bidrag eller fra elever som sjelden tar ordet ellers. Og det å kunne borre i ulike bidrag som man finner interessante. Og man finner ofte veldig mange interessante bidrag som gjør at det er fint at man kan lage og kunne gå tilbake igjen og jobbe videre med det. Og her så er det jo også, her er det en sånn, du kan trykke på en, på disse tre prikkene her, så har du mulighet til å gjøre flere ting da. Kan du blant annet trykke på en sånn lyspære som gjør at den lyser opp. Og da er det jo litt enklere å forstå hva er det vi snakker om her og nå. Og her står det jo også noe om at det er penger involvert i nyreligiøsitet. Da fikk vi også diskutert hvilke kilder de viser til eller tenker på når de snakker om at det er penger involvert. Hvor har de hørt det herfra? Hva slags forkunnskap ligger til grunn når vi skal begynne på dette temaet her. Og så er det jo mange ulike måter en kan organisere disse bidragene på, for du kan velge ulike tavler. Så jeg kommer ikke til å vise alle akkurat nå, men her er det også en måte å dele inn tavlen på, hvis en har hatt for eksempel fire tema, eller fire punkter for en slags analyse da, av en tale for eksempel, så kunne man ha gjort det slik, plassert det i fire ulike båser. Ja, og har jeg snakket lenge? Ja, det har du gjort, Kjerstin, men det har vært veldig interessant og veldig spennende å høre hvordan du har brukt samtavla, hvordan du gjør det. Du nevnte også veldig hvordan du skaper trygghet i klasserommet, som er veldig fint at vi får på en måte presisert.
Og så synes jeg det var verdt å merke seg eksempelet du hadde med denne eleven som sa at hun ikke hadde lyst til å redigere andres bidrag, for det var den andres bidrag. Jeg har på tidligere lærersamlinger også pekt på dette med elevrollen og elevenes forventning, og det eksempelet mener jeg sier noe om hva slags forestilling denne eleven har om skole. Er skole et sted hvor hver enkelt elev individuelt sett liksom leverer fra seg eller viser hva man står for, eller er skole et sted hvor man sammen blir klokere og sammen utvikler kunnskap? Og jeg tror at du ved dette har vist oss det siste. Jeg tror at det er en del av det prosjektet du viser her, at her skal elevene bygge på hverandre og sammen utvikle forståelse, stemmer ikke det? Mm. Jo. Hvis jeg skal også kommentere, hadde vi nå vært et privat firma som skulle selge samtaler, så ville du som MPT kanskje tatt at dette her var et reklameframstøtt. Vi har i dag snakket egentlig mest om dialogisk undervisning den siste timen, hva det rommer, og samtaler er en mulighet for å skape dette som Kjerstin blant annet har vist oss. Det du kan vite er at samtaler er gratis, og den er reklamefri. Det er ikke sånn at du får 7 tavler gratis, så må du betale for mer. Så den kan dere absolutt bruke. Husk at dere må ha en databehandleravtale, og det er Universitetet i Oslo som står for det, så hvis det i kommunen deres ønsker å bruke samtavla, og ikke har en databehandleravtale, så skal dere ta kontakt med samtavla-miljøet ved Universitetet i Oslo, og så får dere det ganske enkelt. Og da vet dere også hvor de dataene som elevene skriver inn, hvor de på en måte lagres. Vi har ikke sagt så mye om det, men det er også en vesentlig faktor i denne sammenhengen.